all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt. Etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite.
Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Forut. Get it up!
Feile Tasche. Machen wir sie fertig! Ah! Ich bin getroffen! Ah! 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 Verdammt nochmal! Komm her. Wurde Adel. Mamma, vad gör du här? Följt efter dig. Prövar att rädda livet ditt. Ja, det finns viktigare ting. Det syns inte jag. Bli med hem. Solveig! Vi kan inte dra hem. Tyskarna bygger något förfärligt, men vi får finna ut vad det är. Jag och du med nöt och stoppa det. Kom igjen, følg meg. Hva har skjedd? Skal du til deg? Nei, Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Vi kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Det kommer noen! Bare hold et øye med dem! Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår.
sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det, ikke? Vi må stoppe dem for å produsere mer tomt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Det dotter mig. Meine Tochter. Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
Mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma. Ikke gå. Mamma, la meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Denne kommer jeg til å trenge.
her. Jeg må ødelegge alt. Alle skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? De trenger makt. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Lastbilene.
einen Schritt weiter!